Nå kommer de til å elske dette, fordi jeg har gjort en feil. Så nå er jeg sikker på at de på kjøkkenet kommer til å digge dette, fordi at jeg glemte en takeaway, og jeg kikket gjennom til og med. Rai blir jo galen på meg når ikke jeg kikker gjennom, og så tenkte jeg, nå skal jeg gjøre det, men alligevel så bommer jeg. Hei Julie, det var Sarita her, Moder India. Julie, vi har glemt en rett. Jeg håper ikke du har kommet så langt unna. Kjempe, takk for det, takk. Hei. Ikke si dette til Rai. Han kommer til å mobbe meg så, vær så snill. Hun tok over, de tar ikke sjansen på at jeg skal glemme. Klager så mye, Julie. Det er veldig bra. Jeg la på ekstra siden du måtte komme tilbake. Det var ikke meningen. Heldigvis ikke komme langt. Nei, men det er bra. Det gikk litt fort i svingene her. Ha det. Vil du ha kaffe? Ja. Så det er jo typisk, Daniel, når dere skal filme meg på en tirsdag, det er vel andre ganger, så blir det ganske fullt. Så kanskje dere er vår lucky charm, og bør komme her oftere, ikke sant? Men det betyr jo bare at jeg må løpe enda mer. Men det er jo bare greit, vi elsker jo det. Ny persk på treninga, som jeg er veldig fornøyd med. Pep-talk av treneren om at PT-en min, at han er litt redd for at jeg skal få belastningsskade. Fordi han ser det at du kjenner ikke dine, eller du er aldri klar over dine egne begrensninger. Og så sier jeg, ja, men det er jo det livet mitt har gått ut på. Ikke ha noen begrensninger i det hele tatt. Så det er det, og så plutselig så kommer jeg her, og jeg var ikke forberedt på at det skulle bli mye å gjøre. Og nå er det mye å gjøre. Så det er veldig gøy. Skal jeg fortelle deg en ting? Jeg og Rai, vet du, og vi jobber på vårt beste, det er når vi er sånn en bete med å falle over kanten. Altså du vet at hvis ikke jeg skjerper meg nå, så mister jeg kontrollen. Men herlig land og godt vi jobber da. Begge er og han. Og ikke det er så mue å gjøre, gjør vi så mange feiler, det er derfor vi er her. Veldig kjapt, du introduserer deg for seerne her på YouTube. Hei alle sammen, mitt navn er Marcos Flores, broren til han som filmer nå, og vi er jo med på å støtte Moder India sin reise gjennom digital storytelling og konseptutvikling. Så nå skal vi sette oss ned med Sarita, og så skal vi se litt på den nye nettsiden som snart skal lanseres. Så her skal vi først få godkjennelse fra selveste dronninga her. Så vi får håpe at vi har gjort en god jobb, så får vi håpe at du er fornøyd. Ja, ikke sant? Men det jeg elsker med disse guttene, det må jeg få lov til å si, de er veldig lydhøre. Hvis jeg og Rai sier at dette synes vi ikke var bra, eller dette må dere jobbe med, så er det ikke sånn at de sier det at dette er vår domene, dette kan ikke dere, så vi må gjøre det på vår måte. De er heller liksom forklarer oss. Det er jo mange ganger jeg og Rai blir litt sånn steile på det, ikke? Nei, sånn skal vi ikke ha det, sånn skal vi ikke ha det, ikke sant? Noen ganger hører de på oss, noen ganger hører de ikke, men da er det ikke tvert, nei, men da forklarer de oss hvorfor det må være sånn. Skal vi ta Moder India først? Ja, det kan vi gjøre. Det må være en egen fane, ikke sant? Sånn som vi har med gavekort, vi har med 2 stykker, ja, skal vi se. Oppskriftene var jo veldig fine. Andre boka var faktisk gøyere, for da jobbet jeg med både global og indisk mathistorie. Og jeg prøvde å finne oppskrifter som var indiske, men som også hadde forgreininger til resten av verden. Så jeg prøvde liksom å samle verden gjennom maten. Jeg fant en dessertoppskrift i de eldgamle indiske bøkene, 2500 år før Kristus. Finner jeg den samme type dessert i Valle. Så det var veldig, veldig gøy. Også historie med for eksempel at de fleste forbinder India med chili, men chilien kom jo ikke til India før for 400 år siden, gjennom portugiserne, som igjen fikk det fra Mexico. Så begge er ikke bare oppskriftsbøker, men veldig mye historie. Den andre er mye global historie.
Den andre mye historie og en bakgrunn til hver eneste rett. Og da var det å oversette det, og så fant jeg og bestilte masse bøker fra historikere, gamle arkiver fra universitetene, fra bibliotekene. Så brukte vel 3-4 måneder på å gjøre research. Jeg brukte totalt 6 måneder på boka. 3-4 måneder gikk på research, og resten var bare sånn. Fordi oppskriftene var der. Sånn at det var det minste problemet jeg hadde. Du har skrevet sin tredje bok. Jeg har fått forespørsel om det. Og i så fall, hva vil den handle om? Da jeg vet ikke, men jeg har lyst til å kombinere kanskje nordiske råvarer med indiske. Men jeg vet ikke om jeg vil gjøre det, eller om jeg kommer til å gjøre det eller ikke, men jeg har fått en forespørsel, så får vi se. Nordiske råvarer. Vil du da gå litt vekk fra det indiske? Nei, kombinere. Det kan være laks, for eksempel, med indiske kryddere. Råvaren laks, som fra Norge, og så kombinerer du det med hvordan kan du gjøre det litt indisk ut av dette, og lage masse fusion-retter. Hvem føler du har inspirert deg mest gjennom tid? Min mor og min onkel. Hvorfor da? Fordi at jeg synes egentlig at de var tøffere enn det vi var. De kunne ikke språket, komme helt til nytt land, ny kultur, ny klima, 2 tomme hender. Og så klarte å komme seg dit de var, så det hadde vært flaut hvis ikke vi hadde klart oss å føre dette videre. Så de største inspirasjonskilden. Min eldste onkel som gått bort nå i Oslo, og mamma.